Ja, gamle Oksøy, bygd som Oksøy da, i 1962 for Kystverket, eller den gangen Fyr- og Merkevesenet. Bygd som tankbåt for å frakte parafin til fyrlyktene på kysten. Og den frakta parafin og gass i mange år, og begynte etter hvert å være med å bygge om fyrlyktene til elektrisk med solceller og batteridrift. Og i 1996, da hadde båten gjort seg sjøl overflødig. For da var alle lyktene bygd om. Og da ble båten pensjonert og ble gitt i gave, så den gikk direkte fra operativ drift i 1996 til å bli museum. Og gitt i gave til noe som heter Bredalsvannet Dokk- og Fartøysenter i Kristiansand. Så i 2014, da hadde i mellomtiden Kystverksmuseet etablert. Og det er jo etatsmuseet til Kystverket, og med hovedsete på Lindesnes fyr. Og da ble båten gitt videre til Lindesnes fyr, og siden vært drevet som en del av Kystverkmuseet. Nå er vi inne på kapteinslugaren, og det er en av i dag 11 lugarer. Men da båten var ny, så ble den bygd med 13 lugarer, 13 manns besetning. Og de hadde til og med 3 mann bare i byssa, så det var mye folk. Men det var ganske god lugarstandard til å være båt fra 62. Bare det at det var enmannslugarer, og at det var en vask på alle lugarer, det tror jeg var nokså tidlig at de har. Altså båter på den tida, de hadde ikke det. Messa da, opprinnelig når båten var bygd, så var det jo delt messe, så dette var offisersalongen. I egen dyr rett inn i byssa. Og så hadde du lugar her. Og så var mannskapsmessa, den var her fra akterover. Men byssa, den er sånn som den var. Den originale maskinen fra båten var ny, 1962. Så den har gått noe over 60 000 timer. Og går akkurat like godt i dag som da den var ny. Den er på 495 hestekrefter. Så en lastebil i dag med 500 hester, den motoren er jo ikke større enn hjelpemotoren her. Men den gjør at vi går normalt på toppfart på kanskje 10 knop. Marsjfart på 9, økonomisk fart. Og da går vi veldig billig og veldig greit. Får ikke slitt ut en sånn maskin, det er helt umulig. Dette er jo pumperommet. Nå er det jo litt sånn oljeberedskap som vises fram, men det står en pumpe bak der som ble brukt til å pumpe parafin ifra 4 store tanker her om bord. Og så opp i begynnelsen så var det fat som de bar med seg og hadde ofte disse arbeidsbåtene å stå på dekk. Og så etter hvert så pumpa de over i arbeidsbåtene og hadde pumper båten så de kunne pumpe parafin på landet og så opp til tankene på fyrlyktene på kysten.